Hei, hei! Hei, hei! Hvordan går det? Velkommen til Rakkestreker. Vi spiller Garry's Mod. Vi spiller Guess Who, Ruben. Der du sa bestemt at du skulle spille her. Ja, Guess Who, det er du skal gjemme deg. Som en annen NPC, som er da PC-en som går rundt. Det er gjemsel på en måte. Det er nesten samme som prop hunt. Bare i stedet for props, så er det NPC-er. Så vi skal late som vi er meg. Vi skal late som vi er en av disse menneskene. Og så skal Ruben og Sondre prøve å finne oss. Yes. Derav navnet Guess Who. Altså, vi kan være hvem som helst. Du skal late som en vanlig mann. Jeg vet hvor Dennis er. Fordi? For det her er Halls Drugs. Alle! Så jeg bare går inn her, for jeg vet at Dennis må være i området. Inn og få resept. Hva du skal ha i dag da, Dennis? Hva enn synes jeg er frisk. Her har vi kassamannen. Skulle ikke du egentlig gjemme deg? Hei. Bli. Stopp. Sitt. Dekk. Rull rundt. Det ser ut som du har vært her inne litt for lenge med det håret der. Blir hvit i håret. Det må jo være... Prøv å skyte han da. Jeg mistet liv. Nei, ja, da er det ikke han. Jeg vet ikke hvor mye liv har du? Jeg har 45. Jeg har 80. Nei, jeg er 100. Jeg mistet ikke liv! Jo, da mistet jeg liv. Jeg mistet liv. Der er det som løper! Stopp! Løp, Dennis! Stopp! Jeg mistet liv. Jeg bare ber deg om å løpe. Ok, jeg tror Dennis bare tar en helt annen psykologisk vending her og går inn i kirka. For oi, det er ikke noe jeg hadde gjort. Nettopp. Det er det siste stedet vi vil tro at han er. Det er nok det stedet du forventer at jeg er, for helt ærlig, hvis prøver seg på skjermen min, så skjønner du det. Ok, hvor er burgershoppa? Jeg var jo akkurat inn på Halls Drugs. Ja, burgershoppa da. Oi. Er det det også? Det må jo være der. Eller kanskje han er en kvinne som gjemte seg bak døra? Tiggaboo! Nei, det var ikke en kvinne, det var en nakamann. Kvinne? Nei. Respekter jenter, Ruben. Nå synes det ut går litt for langt. Matbutikk. Der var det en! Hvem er det som går inn i drugstore nå? Det er ikke meg i hvert fall! Unnskyld. Kan jeg få litt Paracet og to... kokain? To kokain? Jeg har fått to kokain, takk! Ja, det er det første gang jeg gjør det her, sånn. Det er ikke en sånn drugstore! Åja. Jeg jobber... Det var ikke det deg? Står du og danser, Dennis? Nei, jeg... Oi, se her, ja. Da var det veldig bra. Det var ikke prøven. Døde du det? Nei, men jeg kastet en sånn granat inn der sånn, og han døde ikke. Eller sikker? Eller bare tåler jeg sykt mye her. Der mistet jeg liv. Ja, du drepte Walker! Ja, rett. Det er bare 2,5 minutter hjemme, boys. Jeg tar det tilbake. Jeg er ikke så veldig flink. Hvem løper ut der? Det er Dennis! Det er Dennis! Kom hit! Han er stor. Er du... Det må være han løper som en... Skyter du på tilfellige mennesker? Han skal være på drugstore, man. Åh, du ser meg, du. Hvis jeg... Kanskje det bildet der er Dennis? Your... Har. Jeg tror ikke vi kan være bilder. Er du sikker? Han ligner litt. Jeg prøver å lure deg. Jeg mister ikke liv av å skyte folk. Nei, da kan du bare skyte tilfellig da. Der er det gammel tilbake. Kan man bytte utseende? Ja, du trykker E på personen. Ok, bra. De er så forvirret, begge to. Hvorfor har du lyst til å bytte utseende? Er det fordi du ser ut som en zombie? Nei, fordi Ruben skjøt på meg. Jo, er det? Ja, og så sier du, jeg mister jo ikke liv, det er skit på noen. Han var jeg inne i drugstore. Jeg var idiot, og så løper jeg gårde. Og så begynner jeg å skyte med en annen. Ja. Og så bare, ja, nå mister jeg liv! Ja, men jeg forstår jo ingenting. Jeg bare gikk rett i nærheten av deg. Å, du skjøt på meg også, og du mistet... Det var derfor det var to stykker som ikke mistet liv på. Og så skjøt jeg på tredje, og jeg bare, åja. Hvem var det du ikke mistet liv på da, Ruben? Ja, nå har de bytta, men de var inne i drugstoren. Så skyt han inne i drugstoren, drep han! Er du sikker? Granatkaster, ja! Det var feil. Det var sånn det da. Ok. Bra tips, Ruben. Ja, jeg synes også det var bra tips. Bra, bra, bra. Detektiv arbeid der, Ruben. Ja. Jeg er imponert. Se om du er noe bedre da. Nei, det tviler jeg på. Ja, det var det da. Jeg brukte halve runda inn på DAS da. Nå er det litt å gå igjen etter. Tips og triks. Du fikk gjort ditt fornødende da, i hvert fall. Hvor kan du trykke V på det? Nei, E på det?
Kanskje ikke med engang, jeg vet ikke. Bang, bang, bang! Oi. Du må gå inn til de for trykket. Ja. Sånn. Funker det for deg? Jeg har gjort det flere ganger. Flere ganger? Ja. Ok, skal vi gå systematisk tvers nå da? Skyt hun her. Jeg vet allerede hvor den er. Åja, hvor da? Jeg så jo. I hvert fall ikke kirken. Det går faktisk ikke an til å gå inn der, så. It's a prank. Det kan jo være, det er jo en gravplass og noen greier her borte da. Eller kanskje du er på vei inn til politistasjonen? Nei. På vei ut av politi... Nei. Da var vi nede i 80, det er flott. Ja, men du trenger ikke alle livet uansett. 10 årsak. Jeg tror jeg fant den! Nei. Det... jeg måtte ikke liv første gangen, og nå er jeg nede i 20. Oh my god. Delayed misting av liv. Ja, det var en prank. Jeg fikk fuck, jeg er på 40! Det her går faktisk ikke bra. Men det er jo ingen teorier, det er bare å skyte på randome folk. Ja, men jeg vet ikke hvor du er her inne, yo! Er du inne på kaféen? Hallo? Nei. Når er det den her starter da, eller? Sitte og ventet lenge. jeg ventet på den i stedet jeg også, Andre, men de skjedde ikke noe. Den som driver og løper, jeg har lyst til å skyte! Det er flere! Stopp! Det er jo som en veldig bra film da, så jeg håpet den skulle begynne etter hvert. Men hun gjorde ikke det. Ok, ok, de er... Der. Altså, Willow er jo faktisk ja, ganske fresh. Altså, jeg har gjemt meg i skapet nå, liksom. Hæ? Jeg har gjemt meg i skapet. Det kommer jeg ut av skapet. Faen av skapene. Er det deg, eller driver du og kødder med meg? Jeg fant den beste kamuflasjen, Sondre. Hva da? Et tre? Nei. Du kan ikke se meg. Jeg, hva heter det igjen da? Jeg er ett med omgivelsene. Ja, jeg ser det. Du er ett med omgivelsene. Du er... En gravstein? En menneskelig gravstein, er det du er? Det er nesten. Det er du snart i hvert fall. Oi. Hvor stor er den banen her, jo? Det er en lang gate bort her også, jo. Er det? Ja. Jeg er ved siden av hovedgata der vi startet. Ok. Jeg har ikke gått vekk fra den. Jeg kan gå lenger uansett. Jeg tar en sjans. Sorry, Dennis. Ikke gjør det. Nei, don't do it! Ja, men ja! Ikke gjør det! Ikke gjør det! Ok, da... Prøv å finne nye teorier, da. De må jo gjøre noe dumt snart. Jeg fortalte jo dere at jeg var på kino. Og jeg sa at jeg var ett med omgivelsene, og ingen fant ut hvor jeg var. Da går jeg vekk. Jo, men saken. Er det sånn at jeg tar forhuslån? Da er du i hvert fall ikke på biblioteket, det er sikkert. Hvem vet, kanskje jeg leste meg opp? Det er ikke deg, det er jo ikke ett med omgivelsene da. Nei, ja, det er sant. That makes no sense, bra. Nå har jeg fått det til. Nå står jeg i lufta. Står i luften? Ja. Jeg står også ja, i luften. Okay. Luften. Når dere ser meg, så kommer dere til å skjønne hvem jeg er. Nå står jeg i lufta. Kan du med parkour? Jeg flyr. Parkour? Ja vel, det var en veldig ødelagt menneske, ja vel. Oppi andre etasje her, er det noen her kanskje? Hvem som innredet den leiligheten her? Det er... Hør på han. Det var der jeg var i stad, Preben. Ja, det var det, ja. Ja. Du følte det hjemme. Jeg gjorde det. Oi, takk, du bugga meg vekk. Ui! Nei! Når skal du dø, da? Aldri! Skyt på trærne i stedet! Ja, ja. Han dør jo ikke, jo! Jeg går inn på kinoen! Men da, jeg må lukke døra, sånn. Helvete, hvor var du i evig livet? Nei, du kom inn, jo! Ja, selvfølgelig! Ok, det er en igjen! Ja, for 6 sekunder! Var det deg? Du tok selvmord, du. Jeg vet ikke hva jeg gjorde, jeg tok det på høyre klikk. What? Hæ? Ja, vi greide det inn, det var dårlig. Gratis seier, det er greit for meg. Så bare Ruben skifter skin sånn rapidly, og så bare... Ja, og vi skal si ikke noe, ja. Nei! Jo. Jeg vil ikke. Jo. Dere har sånne special abilities også, by the way. På høyre klikk. Jeg kunne teleporte. Hvordan er man det, da?
Hvordan gjør man det? Høyreklikk. Men jeg vil jo sette på reload først. Trykk på reload først. Ok. Sånn det. Ja, Walker måtte dø. Var det Alan Walker? Ikke se, ikke se. Alan Walker. Åh, der har vi en zombie. Jeg så deg, jeg så deg, zombie. Ingen som løper sånn der. I hvert fall ikke zombier. Men jeg liker hvordan de her zombiene ser ut som de har vært på verdens største fyllerkule. Bare, så tørst. Han har en skink i nakken. Ja, sovet skjevt. Sovet dårlig. Hva er greia med at han løper som fra deg? Sånn det? At han løper fra meg? Jeg sa det, ja. Eller hva er greia med at du løper fra meg? Jeg løper ikke fra deg. Det er i hvert fall ikke meg. Hvem er det dere som sitter helt stille? Akkurat nå sitter begge to helt stille. Nå er det en som beveger seg. Sitter fortsatt helt stille. Åh, stopp! Gamle mann! Stopp! Ok, nå vet jeg hvordan jeg kan finne ut om de er NPC'er eller ikke. Hvordan da? Det vil jeg ikke si til dere. Jo! Sondre! Ja? Du dytter på de. Åja! Hvis du kan dytte de, så er de ikke NPC. Ja. For jeg dyttet den akkurat. Nei! Altså, hvis du dytter på de, så er de NPC. Åh. Det var jo... Døde du nå? Du må jo... Du må jo forstå det, da. Han der kunne jeg ikke dytte på. Eller, jo, jo, han dytter jeg. Åh, alle begynte å danse! Hva skjer med det? Hvem? Det var en av dem uten special ability. Hvem var det? Hvem er det? Nå SWAT! Something is creating script errors! Hva er det du gjør? Slutt å hack meg! Hæ? Det er jeg, det er min jeg da! Hvor er du? Er det deg? Nei! Ja! Jeg liker at du dyttet meg, jeg bare stikket på knappen. Oh, ja. Og du bare, da han flyttet på seg! Er det Jan da? Jeg forstod ikke. Jeg vil teste ideen din. Ser du ikke han er sånn danser, da? Så jo, men det kan jo ikke være Preben. Jo, det må jo... Nei, det var ikke Preben. Du må skyte en gang til. Nei, jeg skyter Preben. Ikke. Jeg er ikke dum. Oi, du har dårlig tid. Du har mye tid. Lite tid, men det er mye... Ja, faen. Ja, Ruben, sett til venstre. Han har god tid. Sett bak deg. Vent da. Han kan jeg dytte. Dytt, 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 dytt. Ja, han beveger sånn rart. Vent da. Det var veldig dårlig. Åh, Preben! Preben! Kom igjen! Det er det dårligste acting jeg har sett i mitt liv, Preben. Du, hvordan skal du kunne acte og bli beveget? Du må time og tilrettelegge. Smu den inn, og så smekker du. Du driver og kikker på meg, bare sånn redd og sånt. Jeg bare, Nei, det gjorde jeg ikke, men jo. Ja. Preben, da. Det var lett. Dårlig skuespiller da, alle måtte rolle til Cæsar! Ja. Nei, hodet er Cæsar! 1-0 til oss! Men jeg får ikke til å bytte da, det er litt kjipt. Gå ikke rundt inn og trykke E. Ja. Jeg så den var binda på ljus og alt sånn helt standard greier. Du trykker feil. Ja, for det er bare det som er binda på din, ikke sant? E er binda på meg. Ja, på... Og så ja. Står det på... Use item... Yes, machines. Korrekt. Ok, på tide å dytte folk. Beveg deg! Der, ja. De trodde på det. Ja, det var veldig bra takk, Rubo, for at du lærte oss et trikset der. Nå vet vi også hvordan vi skal gjøre det. Men først må du finne oss, da. Det er sant. Oi, jeg klarte å dytte en igjennom vinduet. Jeg har godkjent deg, i hvert fall. Jeg fant Sondre med en gang, i hvert fall. Og du gjorde det, ja. Ja, jeg så på unormale bevegelser. Det var sånn det. Ja. Var det en som creepa på postkontoret der? Ja. Ser ut som det er noen som liksom driver og ser på. Der, ja. Har du satt det fast, du da? Ok. Gå gjennom døren, ja. Faen, det er legge greier. Finner du oss ikke? Det legger, det er skitt. Det legger noen skyter. Da vil jeg prøve det mindre ammo-type. Oi! Hey! Det var sånn det var, man. Ok. Jeg var bare usikker på om jeg legger det, ikke? Men jeg vil hile jeg da, skjønt på hodet her. Ja, vi kommer tilbake. Ok, ja vel.
Du var veldig dårlig, Sondre, by the way. Du var dritdårlig. Ja, jeg må bare reconnecte, for jeg får ikke bytte. Skyld på det. Jeg har vært samme fyren hele tiden, jo. Det er ganske ja, obvious. Ja, det er jeg også. Ja, men forrige runde også. Ja. Ruben lever seg inn i... Han har flyttet til den landsbyen, han. Dette er mitt rette element. Dette kan jeg. Det sier du hver gang, og så er du alltid på et eller annet sted du ikke hører hjemme. Nei, nei, men altså, å være inne i generasjonen er mitt rette element. Jeg er ikke i ett med omgivelse nå. Jeg er bare i mitt rette element og bare går rundt og later som ikke er noen. Oh. Du har skapt en historie til denne landsbyen her. Det er liksom... Ruben er selvfølgelig ordfører. Nei, jeg er doktor. Åja, oh, doktor... Da kan folk si, hallo, doktor, doktor. Jeg heter doktor, og jeg er en doktor. Ai, ai, ai. Er du her inne, kanskje? Nei, Ruben doktor? Barberer seg ikke. Du mener han står i ro? Åja, han barberer seg ikke, jeg trodde du sa. Beveger seg ikke. Ja, jo, det tror jeg han gjør. Han er blitt skutt på. Doktor med et trebein? Eller et metallbein er det faktisk. Nei, jeg hadde ikke hatt det da. Jeg er doktor, jeg er en god doktor, ikke sånn dårlig doktor, sånn nei. Åja, så er jeg jo ikke en doktor. Ja, du er sånn fake doktor, veterinær. Dere var borte meg i sted og prøvde å dytte meg, men det gikk ikke. Det er så vanskelig å se noe, jeg. Nå er det mange som har blitt skutt på, da. Ok, du bare vil ikke stoppe, nei. Hun var veldig bestemt, hun da. Åh, ja, det var en viss skutt! Nei, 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 det er ikke meg! Skutt du feil! Jeg tror det, nei, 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 nei. Det tok meg. Det var bra, det var, du prøvde deg på en bra escape, men tingen var at det var en sånn stripe som viste hvor du... Ja. Føyk henne. Det var... Trikset er å løpe rundt et hjørne, og så bytte med en gang. Jo, men han var rett ved siden av meg. Og så tok jeg sånne timelapse. Nei, jeg tok ikke fram kamera. Den bare gikk tilbake liksom, der jeg var, og da kom det sånn trail etter meg og sånne. Det var ikke noe gøy. Men nå... Jeg bedt deg roende de bremsesporene. Ja, tørker meg neste gang. Nå er vi klare! Wow! Surprise! Går det der da? Hvor er den? Nei! Hei, Preben! Dårlig, Preben! Det var bare lov til å gå den ene veien rundt bygningen! Du kunne gått bak kirka da. Enveiskjørt bygning. Jeg gikk den andre veien da. Jeg gikk riktig. Jeg var med på rollespillet ditt. Da vedde jeg på at Dennis så på alt det gale greiene som skjedde nå. Tror du det? Så er han inne her. Han er litt pasifist. Han er zombie. Nei. Hvem har åpnet døra der, da? Det var ikke meg. Dennis, er du inne i TV-butikken? Har du egen TV-butikk? TV? Ja. Du har sikkert en 10-tommer. Skal vi se. Oi, var det deg? Nei, fant Dennis! Fant du Dennis? Ja! Hvor er han? Han er borte i... Åja, det er, vet jeg hva som er på andre siden av bygningen. Skal vi se. Han er inne i den brune. Han er ved den grønne. Han er inne i den brune, han bytta. What? Town Hall? Jeg synes jeg så en gikk inn der, sånn. Oh my god. Nei, da mistet jeg liv. Da mistet jeg også liv. Er det... Til den som er! Dennis! Seriøst! Hvordan gikk det der? Nei, det... Kan jeg se under jorda? I'm a survivor! Nei, han var her! Police station var det det var. Han løper rundt police station. Hæ? Fant han igjen? Er det deg? Er det deg? Jeg tror det er deg. Har du høyreklikket da? Den er støkk inni der? Ja, nå bare forsvant den. Nå er det, han ble oppe! Er det ikke Dennis? Aaaaaah! Løve!
Jeg vet faen hva som skjedde der, ja. Du støkket deg selv. Det var Garry's Mod. Vil du se mer Garry's Mod? Det er viktig at du ikke liker. Takk for at du så på. Ikke glem, Prep Students Movie kommer på kino 11. august over hele landet. Og hvis du ikke kan se den 11. august, så kan du se den 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. eller 9. august. Bare sjekk ut. Bare spør din lokale kino, den er garantert der. Gå og se den. Abonner hvis du ikke har gjort det. Se mer videoer der. Abonner på Rakestreker der. Out.